Hei, og velkommen til del 2 av vår podcast om programmeringsspråk. Her fortsetter vi praten om programmeringsspråkene, hvordan de påvirker hverandre, og hva andre ting som påvirker disse språkene. Her kommer vi til å prate om ting som blant annet tooling, sky og litt andre spennende tema. Bli med. Tooling. Ja, takk. Ja. Det kan man jo snakke masse om, tror jeg. Ja. Nei, vil du starte, Teder? Jeg tenker jo at det er litt påvirkning der også. At, og dette er, det er jo, kan umulig være revolusjonerende å tenke det. Men at når man har vært i en språkverden og prøvd noe tooling eller en tilnærming til tooling som var bra der, så ønsker man seg det samme for sin egen språkverden. Og der er det vel... vi kan jo bare ta liksom enhetstestrammeverk. Det er jo en form for tooling det å tenke med testrunner og den biten. Og hvor mye N-unit henger på J-unit, og hvor mye J-unit henger på S-unit. Og hele den, den bølgen som gikk over der for noe som begynner å bli noen år siden. Og nå er det jo gøy å se... På bild her for et par år tilbake så var det jo mye prat om at og nå kan du debugge din .NET Core applikasjon som kjører i en container på et kluster. Så kan du gjøre en remote debug av det. Og hvis det kommer litt mer Kubernetes-ting så kan det fort det være sånne type features man ønsker seg. Så kan man jo mene hva man vil om det behovet som oppstår når du har behov for å koble deg på en kjørende pod i et kluster og gjøre debug på det. Men at det er fascinerende tooling er jo i hvert fall en greie. Absolutt. Og de har påvirket også hverandre da. Det er jo sånn at vi har jo på en måte sett litt utviklingen av det, og det igjen da, at de på en måte kommer jo sakte men sikkert inn i alle språkene, for eksempel dette med Package Manager. Det var jo ikke alle språk som hadde det helt ut av boksen, og de fleste kanskje ikke hadde det. Og så gikk vi da fra på en måte, ja, altså det, min verden er vel kanskje mest Java påvirket, men det er liksom sånn da bash og bat-filer, hvor du bygde på en måte class-bathene dine manuelt inn i et spagetti av filer som ble kalt på hverandre avhengig av noen ifer og noen greier. Og litt sånn halvmareritt opplegg som det er nå da, altså som på en måte sett på det nå. Men på den tiden så var det på en måte det som var greia. Men så kom jo da på en måte da Ant, det kom Maven, det kom litt forskjellige ting, og du har jo da etter hvert så har det også spredde seg til å være en kun lokal packet manager, til å være en, på en måte en slags global greie, litt sånn som vi kjenner også til packages i Linux-verden da, for eksempel. Og det var da det kanskje der det kom først i, for meg da, i hvert fall for min del, så på en måte da Linux-verden var der hvor man på en måte ble introdusert til package manager og packages først, og så RPM og deb og alle disse her pakkene, og så kom det da tilsvarende noe lignende greier med Maven og Maven Central eller andre da på en måte decentrale repositories og litt sånn. Så kom jo da .NET med Nougat, det, du hadde jo sånn fin historie rundt det, Theodor, og det var sånn litt sånn enmannsshow. Ja, hvis jeg husker rett, så Microsoft har jo blitt mer opptatt av open source de senere årene. Men du skal ikke være veldig gammel for å huske en tid hvor det ikke var tilfelle. De litt mørkere årene. Men Nougat stammer jo fra lenge før det. Men det er jo et av de tidlige eksemplene på at man plukket opp noe som ble utviklet litt ute i blant vanlige programmerere også. Da. Hvis jeg husker rett, så var Nougat startet som et hobbyprosjekt på en enkel .NET-utvikler, og så bare tok det helt av. Og den historien der tror jeg går litt igjen på mange av de pakkebehandlerne som kom. For eksempel var ikke NPM også et sånn der hobbyprosjekt som ble et kjempeprosjekt, og så plutselig så var det den offisielle pakkebehandleren for JavaScript. Pip hadde kanskje litt samme opprinnelse. Altså Maven hadde jo samme greie. Både Maven og Maven Central, det er jo på en måte litt sånn opprinnelig startet av de samme menneskene, eller i hvert fall påvirket sterkt av de menneskene.
Og ja. Men så kommer jo sånne ting som Go, som er helt ferskt, og da lager de pakkeballer og bygger inn fra dag 1, er inntrykket mitt da. Mm. Og det er jo en, det er også en annen ting da, at de på en måte nye spør, altså sånne features blir plutselig da en, hva skal jeg si, det blir da en commodity, altså en veldig vanlig ting du skal forvente å finne et språk, og du vil jo egentlig ikke røre et språk som ikke har det, for eksempel da. Og det er jo litt av en grunn til at man på en måte egentlig nå om dagen forventer jo selvfølgelig at det skal finnes noe sånt nå, men det er jo ikke mange år siden man må på en måte spole tilbake før det blir ganske sånn lite av det. Jeg synes det er veldig fascinerende hvor raskt, kanskje særlig i JavaScript-verdenen, det gikk fra at man hadde en sånn manuell inkludering av filer og alt mulig sånt, til at NPM var overalt, og at plutselig var NPM gigantisk og det på en måte utenkelig å ikke bruke det. Altså, det er hvordan det er med hva som er tilgjengelig av verktøy og sånt påvirker programmerings... Hvordan vi programmerer er jo litt fascinerende. For det senker jo terskelen veldig for å trekke inn avhengigheter, for eksempel når det er enkelt. Og godt og vondt. Jeg har en personlig hypotese med at JavaScript-miljøet har vært flinke til å ta i bruk nye ting, fordi de ofte har problemer å løse som ikke er løst i de tingene som er der by default. Så du blir avhengig av å bruke mye pakker, for når du i lang periode i hvert fall hadde lite bygget inn i JavaScript. Når du har ikke en sånn veldig fancy objektmodell som man finner i... det var i hvert fall en fancy objektmodell før i Java og C#. Så trenger du kanskje å bruke litt andre programmeringsteknikker for å få programmet ditt til å bli bra og få kontroll på hva som skjer. Så jeg lurer på om det er litt det, at siden det opprinnelig kom med veldig få batterier installert, så blir man vant til å plukke nye batterier selv, og da blir man flink til å plukke opp det som er nytt og spennende å ta det inn. Ja. Men samtidig så tror jeg det er også i JavaScript-verden så har de blitt det. Jeg tror ikke de var det sånn til å begynne. Altså, jeg husker i starten av min på en måte, karriere IT, etter studier og alt det der, så satt jeg og jobbet en god del med web og frontend på en måte. Altså det man egentlig kaller nå for full stack, da, egentlig, det er det var. Og på den tiden der så satt vi og utviklet ting i JavaScript relativt i blinde. Altså det var jo på en måte... Det tok jo noen år før det kom en beta-variant av noe som de kalte for Firebug, som var en plugin til Firefox, før det ble egentlig helt standard i alle nettlesere å ha en slags debugger-tool. Før den tid så fantes jo ingenting. Du hadde Internet Explorer og en veldig, veldig primitiv debugger. Så kom Firebug, som var på en måte en fantastisk ny greie, og så ble det da en del år senere plutselig ble det en standard å ha alle nettlesere en slags debugger-verktøy og sånn. Så det har tatt litt tid det der også. Det er liksom en del av disse språkene, de har jo utviklet det, tror jeg, med årene da. Godt poeng. Og for JavaScript så virket det jo som det var en kjempeeksplosjon. Mm. Det var veldig stille veldig lenge. Og kanskje det eneste, eller i hvert fall det jeg husker da, eneste sånn store seriøse prosjektet for å gjøre JavaScript-utvikling litt bedre var jQuery, som pakket sammen og gjorde veldig mye bra en lang periode. Men så bare eksploderte det helt, og alt mulig rart av greier kom inn, og plutselig fikk man fart på JavaScript-språkutviklingen i seg selv. Jeg vil tro at den kom med mye av det man kalte på den tiden for Web 2.0, som ble fort drevet av de store igjen da. Altså blant annet Google, altså når de lanserte Gmail, som var jo et vilt revolusjonerende greie på et eller annet tidspunkt, hvor de på en måte da hadde Ajax, som var den store kule tingen på den tiden, og hvor du hadde asynkrone call, og du sendte da, vel, på den tiden var det XML, du skjønte. Nå er det jo kanskje mindre av det og mer av REST og sånt, men det er jo liksom, eller JSON da, men det er jo, det er liksom, det er de som på en måte drev, og de plutselig innså at nettsider trenger ikke å være statiske, de kan faktisk hente data litt sånn når det passer og når det trengs og litt sånne ting. Og det tror jeg gjorde at flere fikk liksom på en måte da mer
mer og mer lyst på å lage noen kule, fine ting rundt det. Poenget er plattform som driver for adopsjon av, nye programmeringsspråk. Mm. Det leder oss fint tilbake til Kotlin, da. Mm. Jo, ja. Det er jo, jeg tror det er noe av det som har gjort at Kotlin har fått så stor utbredelse som det har gjort de siste, det er mer et år eller to, omtrent, siden Kotlin virkelig skjøt fart, er jo at det er jo JetBrains som står bak det. Det er jo, det er en måte, ja, i tillegg til det poenget du vi kjenner til etterpå med Kotlin Platform, så er jo det at det er noen som lager utviklingsverktøyet som står bak språket. Det gjør jo naturlig at det er god verktøystøtte for Kotlin som språk, da. Ja. Samtidig som det har litt sånn ulemper, kanskje, med at man bør helst bruke IntelliJ-ideer som idé for det, rett og slett fordi det er dem som lager språket, og at støtten for Kotlin i andre ideer er kanskje litt svakere. Så det er en trade-off. Men det er også litt sånn, det som er litt kult med det da, er jo at du har mulighet til å starte til en viss grad med blanke ark og nye tegnestifter og sånn, og så har du mulighet til å lage ting og forbedre ting som har plaget deg som utvikler. Fordi de andre gamle språkene har jo ikke den luksusen der, fordi de ofte må jo supportere litt sånn legacy-kode og legacy-programvare og litt sånn type ting, og de kan ikke bare introdusere sånn breaking changes uten å gjøre en del folk litt sånn småsinte på dem da. Og så det har vi sett i overgang mellom Python 2 og 3, og det har vi sett i for så vidt en Java-verden en periode hvor det har vært sånn relativt stille, og det begynte å liksom dukke opp nye språk og sånt, og så det er jo på en måte. Og så kommer Java og så sier, ok, fint, nå skal vi på en måte lage et nytt modulsystem, du vil lage sånn og sånn, så da blir folk bare litt sånn, oi, hva skjer nå, hvordan skal vi, hva skjer med gamle koden, og så videre. Så det er jo det er en del sånne type ting som er jo litt fordeler da, med et nytt start, et nytt språk, kanskje. Absolutt, og du kan sikkert, du kan legge opp til en måte, eller du kan plukke ut et sett med features som sammen leder deg i en retning som utvikler da. At når du har den og den featuren, så blir du ledet til å programmere litt på den måten. Mm. Men det er jo spennende å se nå da. Nye språk, men det har jo også skjedd veldig mye i Java og C# med at det har kommet inn nye features de siste årene. Gjerne i mitt inntrykk da, inspirert av andre språk som er på plattformen. Man ser noe er lurt og noe er kult, og så trekker man det inn og lager en del av den større C#-pakka i .NET-verden eller Java-pakka på JVM-en. Altså i mine øyne da, fra, altså jeg er jo, jeg føler at jeg står litt utenfor og ser på i C#-verden på en måte, inn i liksom den, og for mine øyne så er det jo den største featuren på en, kanskje teit ting å si da, men den største featuren var at den på en måte plattform portabiliteten, altså at de har jo begynt å støtte med C# Core og alle disse, altså .NET Core, sorry, liksom flere plattformer, at det er ikke bare en ren Windows-greie, at nå er du plutselig kan kjøre det overalt, og det container-støtte, og så alt denne greiene der, det er på en måte for min del, er jo på en måte den største boosten jeg har sett utenifra da, i C#. Det er jo litt sånn, for de som driver med dette her, så er det en selvfølge, og kanskje som sagt en teit ting å si da, men. Det er kult det, jeg lurer på om det er noe som er påvirket fra andre steder. Det ble på et eller annet tidspunkt veldig rart å være den ene i gåsøgne programmeringsteknologien som du ikke kunne kjøre på alle plattformer. Det har på en måte blitt mer en norm det at du forventer at så lenge det er et generelt programmeringsverktøy, så forventer du at du skal kunne kjøre det på flere plattformer. Ja, og det at den blir open source, tror jeg har også ganske mye å si, og det har også påvirket, tror jeg, ganske mange språk, da, at det på en måte ting blir flyttet til open source, fordi det er en ting som vi ikke nødvendigvis er fullstendig klare over når vi tenker over dette her, men alle disse store selskapene, det er jo den åpenheten som det skapes da, som for eksempel da skjedde med i dette tilfellet med C#, eller .NET, hele denne plattformen, er jo at du går fra x antall utviklere på din payroll, altså på din ansattliste som sitter og koder på det her,
til hele verden, og folk som egentlig ikke du nødvendigvis trenger å betale for direkte i penger, men de bidrar fordi de synes det er gøy, de synes det er spennende, altså det er mange årsaker som kan drive dette her da, men du får veldig mange flere bidrag og mange timer lagt inn i dette her produktet ditt som blir bare bedre og bedre og bedre og bedre. Igjen, og jeg lurer på om det er en sånn ting hvor språk har påvirket hverandre. Det med å tenke community, og at community er en del av språket du har. Mm. Absolutt. En annen ting som tror jeg kanskje påvirker ting er jo sky. Den tror jeg også har gjort en del ting med både språkene og tulingen rundt, og nye språk som dukker opp, kanskje? Ja, for jeg først har med sånn tilbakepeker til vinsakken etter på .net og overgangen der, og det mistenker jo at sky er en veldig relevant faktor her, for det aller meste i skyen kjører på Linux. Så er det jo en fordel om .net kan kjøre på Linux. Det er en naturlig kobling der. Jeg vil absolutt tro det. Ja, og det er også sånn, når vi snakker om OS, så er det også litt, det er veldig mye gøy som har skjedd fra sånn historieperspektiv på operativsystemverden, men den tror jeg ikke skal prate så mye om denne gangen, det kan jeg kanskje ta en annen gang, men det er også en, det har vært en sånn krig, det har ikke vært for gitt at Linux skulle leve i alle konteinere og alle, ja, halve mobiltelefonflåten, hvis ikke mer, og med mye mer. Altså, ikke sant? Det er stort sett alle mobiltelefoner som kjører Android har jo da en Linux-DNA i seg, og det er jo containere som er jo ja, utallige antall der ute i verden. Servere, alt dette her, og det var jo ikke for gitt for ja, bare noen år siden. Da. Mm. Nei, jeg tror ikke det er en spennende episode av Computers-podcasten vi kommer tilbake til. Det tror jeg vi må, jeg tror det. Det er en veldig stor sak det også. Men cloud, altså, vi har jo da en del språk som har blitt født egentlig i skyen, kan man jo si. Du har på en måte de språkene som er, som kanskje er godt å nevne er jo Go, altså Golang, som er jo et veldig interessant språk, og den på en måte, det som fascinerte meg mest med det språket når jeg på en måte først rørte det, var jo dette her med at du er tvunget til å drive med feilhåndtering. Altså du, exception handling, det er ikke en sånn optional greie som du kan bare gjøre det hvis du er flink og hyggelig og sånn. Men det er faktisk, koden din kompilerer ikke hvis du ikke har liksom gjort det. Og det er jo en, det synes jeg er ganske interessant. Det er litt sånn halv, hva skal jeg si, litt sånn småsadistisk tilnærming til liksom at du får ikke lov. Men på en annen side så er det kanskje en vanvittig viktig ting da. Spesielt når du har ting kjørende i konteinere der ute i skyene og liksom alt det der da. Det kan jo være noe, det minner jo litt om det som man ofte liker med F-sharp og lignende språk som det. At du kan uttrykke en type signatur på en sånn måte at den tvinger deg til å ta hensyn til alle mulighetene. At når du får tilbake noe, så er det er kanskje noe, men det er også kanskje ikke noe. Og hvis du ikke håndterer begge de to, så får du en type feil, og da knekker kompilatoren. Mm. Men de teknikkene der føler jeg også nå begynner å komme litt, det lukter i hvert fall som om de begynner å dukke opp litt i både Java og C#. Så det kan jo være at vi kommer til å se mer av de tingene som vi har erfart er bra i et språk dukke opp i eldre språk da, selv om vi fant akkurat ut at Java er ikke så gammel som man tror. Men det er også ting som Kotlin er veldig mye, ja, Kotlin følger jo samme retning enn det som, ja, som Go da, og F#, så det er nok grunn til å tro at vi nærmer seg Java etter hvert da. Det er litt sånn tendens at det som kommer i Kotlin ligger i roadmappen for Java, at det blir ikke utbredt etter hvert, så om et par års tid så har vi kanskje det Java, hvem vet. Ja, men det er jo, ja, absolutt. Jeg føler at vi burde kanskje runde litt av, eventuelt begynne å tenke på litt konklusjon her. Ja, har vi noen konklusjon? Er det noe å konkludere her?
programmeringsspråk er gøy å programmere mer i forskjellige programmeringsspråk. Ja, det tror jeg. Jeg tror, ja, hvis jeg skal på en måte si noe, hvis det en ting jeg skulle si da, så det, så tenker jeg at programmeringsspråk bra for en, kanskje en bestemt ting, eller flere ting da, men den har sine styrker, den har sine svakheter, og bruk det programmeringsspråket som passer best til det du har lyst å gjøre, framfor å gjøre det på et litt mer sånn overbevisningsgrunnlag, hvor det bare, jeg synes programmeringsspråk etter annet best uansett, liksom. Det stemmer jo ikke, det tror jeg ikke det gjør, i hvert fall. Så det på en måte da, bruk det språket som det passer best til det du har tenkt å gjøre, og prøv nye språk, prøv nye ting. Og ja, så vi kanskje kan jo også nevne det der no code, som på en måte blir også en greie, og programmering også en form for å programmere, bare at du skriver ikke noe kode som sånn. Så det er mange muligheter. Det er mange som kommer tilbake om igjen, om igjen, om igjen. Vi får se om det denne runden med no-code, vi finner ut at no-code kan funke, da. Ja, det kan være at det kommer igjen tilbake også, det kan være at det slår inn nå, det får vi se. Og det går an å lage egne språk også, det vet du alt om, Theodor. Ja, jeg tror vi får dekke programmeringsspråket stikk i en annen episode av podcasten. Altså, jeg klarte å holde meg på tastaturer, men på stikk klarer jeg nok ikke å holde meg. Bra, veldig bra. En on this cliffhanger. Det er veldig bra. I denne episode av Kompetanspodcasten. Det er alltid best å avslutte med en slags cliffhanger, er det ikke det? Yes, men det er veldig bra. Da tror jeg vi setter punktum her for denne gang, og vi ses snart igjen. Ha det bra for nå!